Den brukes til alt. Så får vi se Sondre Paulsen med nummer 10 her. Magnus Fredriksen med nummer 23, playmaker hos Helgrøm. Kom fra fallkortet, har brukt Champions League-sesongen at han spiller seg inn i A-lagstroppen som skal spille på Sotra. Golden League der i april. Gulliksen ute på høyre kanten også, kommer inn i den troppen. Etter en herlig sesong for Elverum. Og så er Elverum som skjær igjennom med Poklar i første angrep. Blir en angrepsspill av Elverum også. Bryter igjennom da et utgrepert ØIF-forsvar. Sondre Paulsen da, med mange landskamper da ute på høyre kanten. Har spilt mye høyre vekk denne sesongen. Og nå må han også da inn og gjøre playmaker-jobben. Fortsetter det sånn, så avslutter han sesongen i morgen. Både for ØIF Arendal og hans system, så håper jeg ikke det. Spent også da på Maximilian Jonsson med nummer 23 her. Det er en løs kanon, det er en skytter. Ja, han var litt løs den ballen der også. Heia Pedersen mistet den, og så er det 2-0 til Elverum. Benytter selvfølgelig kontringen der, Kevin Gulliksen. Ja, det kan du ikke gjøre mot Elverum. Så enkle tekniske feil, bare kaste bort den ballen sånn. Hansen skal prøve å legge igjen til Heia Pedersen. Det lykkes ikke. Vet at han har vært opptatt av å prøve å redusere litt antall skudd fra 23 da. Maximilian Jonsson, han ønsker at Heia Pedersen og Marinko Kurtović skal ta litt mer skudd. Nergård er på den fra Heia Pedersen. Lykkes ikke Basker Pedersen fra kanten, eller? Gulliksen er sterk i duellen. Sliter seg til seg et straffekast. Setter fart med en gang. Voldsomt trøkk mot ØIF Arendal. Lurer først Heia Pedersen. Løper inn da i Maximilian Jonsson. André Lindbo da. Den østerrikske landslagskeeperen Thomas Bauer. Kommer ikke noen fiksfakserier som Bauer venter på. Legger han bare rett i mål. 3-0 altså til Elverum. Og du ser, selv om gullet er sikret for lengst, det betyr noe dette her. Ja, de vil jo gjerne. De vil jo gjerne. Rett og slett da setter det skapet på plass mot ØIF Arendal. Viser at de mener alvor inn mot sluttspillet. Slåss om den Champions League-plassen. Der hvor den ligger jo akkurat i sluttspillet for gutta. Jonsson står Nergård i hjørnet. Oi, oi, oi. To ganger. Herlig dobbeltredning. Ja, Jesper Munch da, inne på linja. Var jo toppskårer i dette novembermøtet mellom disse to. Da Arendal vant. Her blir det bom i første. Maximilian Jonsson er jo hentet igjen etter nyttår, sammen med Bauer i mål. Viser jo muskler da, økonomisk ØIF Arendal ved å hente inn Maximilian Jonsson. Ved å hente da den østerrikske landslagsmålvakten Bauer. Han har jo et solid overskudd da i 2017 og har endelig positiv egenkapital. Tungt å bruke opp det i januar 18. Ja, og der har de et mål også. Det er jo vel så viktig. Og så er han så lynrask i kontringer André Lindbo. Kommer seg altså ikke tilbake. De setter et voldsomt trøkk Elverum og er veldig interessert i å løpe. Skal kjøre buss hjem igjen til Elverum etter kampen. Morten Nergård så ikke frem til det å være hjemme i 4.30 i natt, men... Nei, men de kom ned i går. Ja. Så de har brukt tida godt før kampen, og så får det være... For å være som det er etterpå. Ja, fordi det er en uke til serieavslutninga hjemme mot Haslund. Og Elverum skal få gullmedaljene. Det spørs da hvem som skal ta sølvet. ØIF Arendal her. Det er Sondre Paulsen som bommer, eller Drammen. Setter trøkk igjen da. Poklar får den, kommer og fører opp. Og så blir det en feilpassning. Finner ikke Hanisch. Tør Heia Pedersen å spille, det gjør han. Får ikke noe der ute. Men dommeren løper med ryggen til. August Pedersen som treffer igjen. Åh, det er lekkert. Kevin Gulliksen er en årsak han har hentet til Minden i tysk Bundesliga. Får sin plass I Golden League-troppen til Christian Berge, og ØIF Arendal har tatt timeout. Det 1-5 etter snøve 5. Det derfor han står flatt der. De tar ikke meter på deg heller. De står flatt på hele tiden. Hører du? Du skal ikke gå I nærheten. Hold deg vekk. Du har større tålamod I det. Den her jævla krusningen ikke troverdig. Du kommer for tidlig. Timingen for dårlig. Brett ut 6 pass, brett ut tempoveksning I avtalet. Hos på med krusningsspillet, men det på med kantraspill. Retur nu! Ni vet att de kommer, ni må komma hem! Ni kan inte sniffa! Kommer det BM på igen! Ja! Kommer det BM! Hej! Rätt och slett rundspilt I första 5. Och Marinko Kurtović måste ta timeout den sista här till Kevin Gulliksen. Stemmer ikke. Timingmessig frem og offensivt for de røde og svartstripete fra Arendal. Tillegg løper I alt for dårlig hjemover. Og siste serierunde skal vi til Elverum. Klassiker det, Elverum-Haslund. Og gullmedaljen skal deles ut. Vi starter sendingen 1930. Alle kampene I den siste serierunden starter 1945. Fordi at håndballkvinnene spiller EM-kvalik mot Kroatia fra klokka 6 på Viasat. Og så kommer serierunden på sportskanalen og Zuma etter det. Klasses frikast da, mot Jonsson. Fjerde steget, han greier å dytte den ballen da, utover mot høyrekanten og Sander Simonsen. Der ser vi kanon til Maximilian Jonsson. 2 meter. Fullstappende muskler og et kraftig skudd. Ja, så må de komme seg tilbake. Ikke minst greier å lage noen brudd I ankomstspillet til Elverum. Hanisch, ja, de spiller en trill rundt hver gang de har ball. Elverums lag. Kanskje en årsak at Hanisch starter her. Ja, var jo som han sa da Mikael Appelgren ville ønske å teste det når de ligger fremme I det 5-1-forsvaret. Hadde de kryppet mer og ligget mer nedgruppert I 6-0, så hadde Tatte Hanisch satt på mer. Men vil stå der da for å kunne gjøre og teste ut forskjellige ting inn mot kamper som betyr enda mer for Elverum. Han har jo Mel og har jo nysigneringen eller resigneringen Buru I den posisjonen. Jeg velger altså Hanisch. Børresen inn I midtforsvaret. Far og sønn. Far og sønn Børresen. Trofaste. Slitere på benk og bane for Elverum. Det var ikke like mye krutt I den børsa. Jeg synes det godt forberedt. De står fint, de står på arm, de stuper ikke frem, de står godt og kompakt. Der fremme tar de duellene. Vi ser på Heia Pedersen da, tør ikke å ta det skuddet. Åh, så det Hanisch som stapper den. Det godt lest. Så det ikke minst godt satt. Har spilt halvveis til Grimstad, faktisk. Arendal litt ned. Og det bortesupporterne som har all mulig grunn til å juble. Ja, det står respekt av det. Ta turen fra de dype skoger I Elverum ned til Arendal på en onsdag kveld. Når du I tillegg da seriemester allerede. Men de fantastiske med laget sitt, Taigan. Taigan leker ikke supporten, de supporten. Store bokstaver. De har hatt mye å glede seg over denne sesongen også. Gikk litt skeis i cupen. Fikk en smekt av Haslund der, som vi skal møte igjen I serien på onsdag. Han har tatt seriegullet og favoritt til å ta sluttspillet for 7. Gang. Arendal vil utfordre. Nergård stenger kassa for Maximilian Jonsson. Sjette redningen, 8 skudd truffet mellom stengene. En serieoppgave kan da være å regne ut prosenten. Ja, tar gjerne på tekstmelding. 2-7 etter 8 minutter. Tok timeout etter 5, Marinko Kurtović. Da var det 1-5. Kommer Hanisch ut, setter seg. Gjort det fantastiske første 8,5 minutter. Svensken med nummer 29, inn med Buru. Ja, Elverum med en gang da, en venstrehendt skytter I den posisjonen. litt dårlig ballmottak da. Hindret skudd der. Ja, så går i hvert fall Per Kenny Ekman, forsvarskjempen i ØIF Arendal, foran og setter noen taklinger. De er avhengig av det. Ja. Kommer også den første redningen til Bauer. Skuddet til Poklar. Ja. Vil ha noe mer, får det ikke. Jonsson får frikast. Hele Elverumsbenken står opp da. Mener at hvorfor skal han ha frikast der når ikke da Poklar fikk det på motsatt side. Sondre Paulsen da. Inn og styre Arendal da i skadefraværet til Vidovic. Det verste for Arendal jo at Vidovic kan bli borte resten av sluttspillet. Ja, det en skade som kan ta ikke bare uker, men måneder i verste fall. Kan være illeåpen også da for Martin Lindell, som ble hentet som en stor signering til Arendal. Ikke lykkes i kamp. Ja, glimrende av Fredriksen. Jobber og sliter, og så det Sondre Paulsen, og så spiller han den bort. Han blir stresset litt av et hattarbeidende Elverum-forsvar. Provoserer fram feil. Jeg synes de er flinke til å flytte føttene sine. Har en av ligaens aller beste forsvarsspillere. Og god målvakt også selvfølgelig, men glittrende ser vi den da. Og Poklar. Det fantastisk defensivt, synes jeg. Binder sammen det Elverumsforsvaret her. Nummer 21. Ja, så spørs det om det var en forskjellelse av Paulsen eller ikke. Dommerne mente ikke. Sondre Paulsen da ligger som den franskøtte spilleren. Hanisch tilbake. Ligger der ute til høyre. Løper så over, og så settes det press i rommet igjen. Så kommer inn. Angrepsfeil, Poklar. Er det dette de må utnytte da? Oi, så blir det feil igjen. Heia Pedersen. Han har vært lynrass før i omgangen. André Lindbo startet med straffeskåring, fulgt opp et par spillemål. Ja, de eier Sørlandet nå. Ja, de gjør akkurat som de vil. De virker redde. Tar ikke de satsingene normalt sett da. Når Heia Pedersen kommer i så stor fart som han gjør der, så skal han ta den satsingen. Ikke stoppe opp og spille den ballen på tvers og gi en mulighet for Lindbo på snappen. Ja, det sitter en Kristian Kjelling og Drammen-spiller og følger denne kampen. For tar Elverum og ØIF Arendal, så det Drammen som styrer sin egen sølvskjebne. Før hjemmekampen mot Bækkelaget neste onsdag. Arendal skal spille borte mot Kolstad, som kjemper om den siste sluttspillplassen. Blir ikke noe enkel kamp oppe i Trøndelag. Drammen kan altså avgjøre det hjemme mot Bækkelaget hvis dette holder seg. Kan vi takke internasjonal speaker Tor Inge, som har satt at redningsprosenten 75. Tor Inge Martinsen, sikkert hørt den. En eller annen arena, et eller annet sted. Vi sitter og teller regninger, så tar han prosent. Godt av gode medhjelpere, kommet opp i vår alder. Gulliksen da, ligger noen herlige spenstopp inne på Facebook-sidene våre TV2 håndball. Ja, landslagsspilleren er bare å klikke seg inn og se på det. Nergård glimrende, plukker den også. Skuddforsøket da fra Sondre Paulsen. Så kommer Lindbo, den går via blokka. Den ruller inn også, fordi Bauer har satt seg ned. Den går inn over han da, andre skåringen i ankomsten til André Lindbo. 4 av 4. Den der da, det fra 12 meter, treffer noen armer. Ja, og så får den leie skruen som finter ut Bauer litt fra. Her har vi Paulsen da, som går rett i Nergård. Det redning nummer 7. 4 av 4, da trenger vi ikke hjelp til å redde ut prosentet. Her kommer Uroš Tomić, serberen inn da. Ja, Nergård. Ja. Han har bestemt seg. Han vil ikke ha noe kjipt tur hjem, plukker Lindell. Det skal jo sies da også den østerrikske landslagskeeperen var syk i går og usikker om han kunne spille. Han har storspilt. Gratuleres her av Imsgård og Bakkenøyen. Trekløvere på Elverum. Har 3 keepere. De har allerede brukt 1 og satt ut. Tomic kommet inn. Bauer har vært syk da. Det kan hende at det påvirker også. Oi. Ny keeper. Nytt mål. Magnus Fredriksen da. Også være med å leke. blir det straffe. Jobber hardt der da. Lindell. Svensken som skulle komme og skyte ØIF Arendal opp og fram. Sterk i det duellspillet mot Hanisch. Fullfører og har god framdrift da etter finta. Sondre Paulsen. En straffemiss på tampen mot Drammen som hindret dem å ta 2 poeng der. Her er han tilbake der han pleier å være. Solid straffeskytting. En av de få hjemmelaget har fått bak Nergård. 2-10 før anspilt omgang. Før den reduseringen. Kolossalt. Ja, de har stått godt bakover. De har hatt en fantastisk nedgård i mål, Elverum, og ikke minst de har hatt et helt annet tempo og trøkk i hele håndballspillet sitt enn det ØIF Arendal har hatt. Hanisch slepen blir på det 4. steget han avslutter. De står med for stor avstand. De greier ikke å takle, de greier ikke å lage brudd. Ekman bruker feltet. Her gjør det svenske som prøver å toppe en danske. Et innspill fra en nordmann. Svenske med danske med nordmann. Og sånn jenter det. Straffen i Elverum. Og gult kort til Ekman. Det er i hvert fall spilleklar etter skaden. For et lite forsvarskurs av den tidligere toppkeeperen. Kurtović. Ja, mener da og viser med tydelig at han bør da være tøffere. Greier å flytte den linjespilleren fremover. Det er ikke det så lett å flytte Kristian Krag Ørsted. Fortsatt 100% André Lindbo. Tre 11, 15 minutter. Ja, det er kolossalt. Paulsen ute da i posisjon han kjenner best. Prøver da å slippe den i en lobb over Nergård. Den går selvfølgelig over Nergård. Utfordringen da for Sondre Paulsen og ØIF Arendal at han går over tverrleggeren også. Bra besøkt arena i Arendal da. Det er også en fight mellom disse to storhetene om hvem som får flest publikummer i denne sesongen. Helgrøm leder hårfint foran Arendal, de to store publikumslagene. Han også møttes da i sluttspillfinale forrige sesong. Får vi se hvordan det blir denne sesongen. Da har vi også et helt annet Drammenslag enn hva tilfellet var for et år siden. Ja, drop-in-spillet klarer ikke å stoppe Krag Ørsted. Smart og godt gjort av playmaker Fredriksen også. Rolig med ball, finter litt, og så går han til side, legger den bak ryggen, og så er det plundret til å stå imot en så stor danske. Seks på 6 av André Lindbo, halvparten fra 7 meter. Ja da, var vel sannsynligvis litt i diskusjonen da, kanskje om en Golden League-plass, men fikk ikke den. André Lindbo. Nei, Golden League da, kommer i april på Sotra utenfor Bergen. Åpningskampen er Norge-Island klokka 18.15 på TV2. Og senere på kvelden Frankrike-Danmark. Herlig turnering, torsdag, lørdag og søndag i april. Så jobber og fighter Lauris Ranneklev. Han får tak i ballen, han vender opp. Krag Ørsted henger ut halsen på han, mener dommerne. Han prøver da å vise at han faller ned. Det er to store gutter som slåss, altså. Rumble in the jungle. Det er tungvektskamp. Det er det. Det er 2 minutter på dansken da. Han har reddet mye Nergård. Han slapp i straffen til Paulsen. Paulsen setter også den andre fra 7 meter. Ellers har Nergård vunnet mange dueller. spiller mindre da. Nergård ut på benken. Kjører 6 mot 6. Buru på høyre benken nummer 8. Ja, glimrende da. Det står bare å se på Tine Poklar som kan løpe inn etter satsingen. Finta og spillet da fra Gulliksen. Ja, det ene laget ser muligheter overalt, og Marinko Kurtović blir stående og se på. Det gjør som Elverum da. ØIF Arendal tar ut målvakt, legger på to linjer. Så 7 mot 5. Det er bra vrid. Det er jo ikke i nærheten av målet, den avslutningen til unge lovende Simonsen. Han har fått en blinkskudd. Han holdt i hvert fall på å få et ordentlig blinkskudd selv. Han kom unna akkurat. Fredriksen kikker opp på klokka, ser at det er drøye 10 sekunder igjen av utvisningen til Elverum. Og så blir det straffe. Det er lett fordi at Martin Lindell da bruker feltet der, mener dommerne, for å stoppe Fredriksen. Lindbo mot Tomić. Ny flott straffe. Det er den fjerde som Lindbo fenger inn bak Arendal-målvaktene. 14-4, 10 mål foran. Lindbo 7, Arendal 4. Ja, Nergård 8 redninger. Ja. Arendal. Bauer 1. Tomić 0. Ja, da blir det sånn som det er da, etter 20 minutter. Nummer 1 og 2 i sluttspillet forrige sesong. Nummer 1 og 2 på tabellen da, før denne nest siste serierunden. Det ser ikke sånn ut akkurat nå. Ser duellen her da. Her treffer Håkon Brattvold Eker i ansiktet. Laurits Ranneklau når han prøver å vende opp. Så er det semifinalen i sluttspillet i hockey da, som starter i morgen. Storhamar valgte frisk Basker. Får vi se hvordan det går. Tror jeg er smart. Og Sparta fikk Lillehammer. Kommer på TV2 Sportskanal og Sumo. Ja, det er smart, det får vi se. Den skal spilles best av 7. 4-0. Ja, time will show. Der da, se om Lindell kan vise seg litt fram. Uheldig der da, treffer stolpen. Sterk i duellen. Få bort skuddet, får det forbi Nergård, men ikke inn i målet. Og der ruver Børrese. Strålende innspill også av Ekere. 4-5. 11 mål foran etter 20 minutter. Det er seniorlag mot et juniorlag. Det er et heltaget Elverum. Står godt defensivt, glimrende målvaktspill. Gjør absolutt alt de kan framme. Kan nå bruke timeout nummer 2. Ja, den første kommer etter 5 minutter på 1-5. Den andre kommer altså på 4-15 etter 21. Marinko Kurtović. Ni går på sidan samtliga. Ingen har tro på det längre, men alltså riktigt siffrorna nu. Förbannad skyldighet samtidigt mot den här publiken som mött dem. Visa en jävla attityd vad ni håller på med. Det gäller bakåt, vi är passiva, vi ska vara aggressiva, det är snacka om. Vi ska vinna duellerna, vi tappar varenda en duell på grund av att vi inte jobbar tillsammans. Men startar vi nu med Moskva, Martin startar i mitten och så startar långtid därefter och så bearbetar därefter. Kom igen nu! Neste uke da, når disse lagene skal ha sin siste serierunde, skal vi ha Norge-Kroatia i EM-kvalik. Kanskje blir det nytt Lindbo-show da på onsdag. Skal vi sende Norge-Kroatia da i EM-kvalifisering for kvinner. Går i Nadru Arena. Vi skal sende dem på hovedkanal TV2. Søndag 25. mars. Første landskampen da etter VM-finalen for håndballkvinnene. Det er noen gode poenger da. Vi skylder de som har kommet, sier Marinko Kurtović, i hvert fall til å se ut som vi har lyst til å inn og fighte og slåss. Sliter med å komme til, flytte beina godt bak defensivt Helgrøm. Lindell får et frikast. Ekeren Elverum har stått vanvittig solid i hvert fall. Det hjelper jo selvfølgelig også en Martin Nergård. Her da. Kommer ut og prøver å presse offensivt her. Rammeklein setter inn det. Byttet ganske tidlig da med Munch på linja. Ja, her er en stor og sterk linjespiller, Lauritz Randeklein. Vinner den duellen her av Børresens rekke. Han er i været. Gidder ikke å ta duellen. Rett og slett for at han vet at hvis han henger seg på Randeklein der, så får han en utvisning også. Roter seg bort i trøbbel der, Buru. Heia Pedersen da. Står der Nergård. Rett og slett. En av ØIF Arendal-veteranene som har bommet mer enn de har truffet. Det er ikke publikum det står på. Selv om Elverum har avgjort gullkampen, så er det godt besøkt i arenaen. Ja, solgt inn som kampen om sølvet. Sa før kampen Marinko Kurtović, det er en herlig drive i gruppa. Men jeg var mer tvilende når Vidovic ikke er med. Ja, det er så viktig å få rett på det, men de har vært sjanseløse mot Elverum, som viser fram bredden sin nå. Ja da, det er flott frispill og første skåringen da til Ekere. Ja da, ØIF Arendal er ikke det samme uten kroaten Vidovic, men vi skal ikke være 5-16 bak etter 23 minutter. Og der da, traff han på sin første, Eirik Heia Pedersen. Slurver Mel da, prøver å slå den bak ryggen ut til Gulliksen. Maximilian Jonsson skal ha ta skudd, nei han henger ut, og Lindell da, der får du også skåringen din. Viktig nå å få noen raske. Ja, to stykker da som har bommet på sine første forsøk i bildet der, som da har truffet på sitt siste. Skal vi få Haslund Halden om igjen, eller? Selvfølgelig, alt er mulig i håndball. Nei, men den bretten de har, Elverumslaget. Så skal det mye til, men det er klart de trenger en målvakt som begynner å redde noen skudd. De trenger uttelling. Nå er Mel inn, og så er Ekeren inn, og så har Hanisch gått over da på venstre bekken. Børresen er på linja, det er bare kantene som står, viser av litt av det. Vi er alene om en bredde, og Ekeren feirer inn sin andre. Ja, slipper veldig lett til også, synes jeg. Prøver å sette fart etter da, August Pedersen. Lykkes ikke med det, blir stoppet. Blåser akkurat til det innspillet kommer da. Etter oss altså neste generasjon, unge lovende idrettsutøvere. Gym og tur, der skulle jeg snekte oss med. Det hadde vært noe. Men det er ikke vår generasjon det der, Bent. Heldigvis. Det er de som fortsatt kan bevege seg. Det er korrekt. Poklar er flink fremme der, står der, er på alle hele tiden. Nella greier å spille det ut. Går for trekt, de fjubber og flytter opp på hverandre hele tiden. Så kommer et dårlig innspill, heldig med å plukke opp returen. Ja, så setter han den da. August Fasko Pedersen. Her er også han på skåringslista etter et par bom. av feilpasting som endte ut til kanten. Det er angrepsfeil, ja. Ekere. På igjen da, Erik Heia Pedersen. Neste onsdag altså, siste serierunde. Elverum mot Haslund er kampen vi har valgt. Se her da, hvordan de slipper den ballen, og det blir rom der ute. Står alt for feige i duellspillet, går ikke i Elverum-spillerne. Greier aldri å lage noe brudd da. Gutta til Marinko Kurtović. Arendal. Lindell, Litt synd på Lindell nå. Går med lomma der. Ja, han er ute og bommer og feller Gulliksen. Dommerne tar en liten prat. De står på stolene på benken til Elverum. Ser en situasjon igjen. Lindell i tverrliggeren. Så kontringsballen. Ja, han feller. Ser sånn ut. Høres som han er borte. Tomic i Arendal-målet. Får de lagt fram sin sak. De var jo dømme på det de ser da, men så har de sett at han har vært borti. De har ikke sett at han har vært borti. Ja, her får vi se. Tomic blir stående. Jeg mener helt klart at det er kontakt der. Ja, da skulle det vært et rødt kort. Skulle det. For meg så ser det sånn ut. Tomic kommer unna. Har ikke dommerne sett det, så er det vanskelig å dømme på det. Vi har våre repetisjoner. Bratthold Ekerne blokkeres av Heia Pedersen. Ikke Limbo nå fornøyd med ballen. Litt fuktig. God stemning? Ja. Skal det være. Rikard Hanisch. Liten passningsfitte. Maximilian Jonsson er nesten tilbake på Island. Og så kaster bort den muligheten der også, kontringen da. Der kommer Kevin Gulliksen. Ja, holder seg i målet nå, Tomic. Gulliksen får fritt leide. Gjøres enkle juniorfeil hele tiden, svarer Lindell. Gjør sitt andre på det femte forsøket. Lindbo i forfart. Her går det unna! Nå kommer det en redning. Er det første til Tomic. Avslutningen til Gulliksen. Og så feiende kontring fra Arendal. Returløpet bedre nå fra Elverum. Og så kommer kanonen til Jonsson. Ja, det var to halvstappa minutter. Fram og tilbake og fram og tilbake. Og så er det Elverum som tar timeout. Du ska hoppa där och du ska bara göra mål. Vi gör så här. Första angrepp så spelar vi två enkel. Där Mel hamnar i valsituationen. Så det blir enkel här borta. Blir det passivt, kör fläng. Ja, bra. Det är angreppet efter. Så spelar vi två dubbel. Nej. Så vi får två anfall. Vinner du? Kom så. Ja, to reduseringer av Arendal. Hadde altså 11 måls ledelse før de reduseringene Elverum. Det har vært en tøff jobb. En tøff dag på jobben for Marinko Kurtović så langt. Ja, virket rett og slett ikke som om gutta hans hadde tatt på seg skoene når kampen begynte. Det smalt fort 3-0, 5-1, timeout, og så ble det bare verre og verre. Ny timeout på 4-15, som da har gjort det hele da til 10-19. Ja, dette skal da være hulen til ØIF Arendal. Utfordreren til Elverum om titler. Han har blitt rundspilt altså på sin egen hjemmebane. Det storper ut. 3 treff og så 2 bommer Gulliksen. Heia Pedersen. Via blokka, Nergård er der. Og så offrer Melsa, slår den bort. Ja, hvis han har noen forbedringspotensialer da. Landslagsspiller Kevin Gulliksen. Det er akkurat i posisjonen der ute. Setter jo nesten alt da, i kontringsfasen. Jobber litt med avslutninger. Rekte ute fra kantposisjon. God defensiv spiller. Stor fart i kontringene. Bra og sikker der. Det er et ordentlig skudd av Martin Lindell. Ja, han begynner å vise seg nå. Svenske som kom fra Årene skulle være en... store nye tilveksten blant flere. Har vært bedre på trening enn på kamp så langt. Startet med bombe med 2, som de fleste andre av kollegene, men så har han fortsatt med å treffe på 3. Det er jo et voldsomt potensial. Hva er det å hente ut når det gjelder? Ja, kan en sånn kamp som dere her være fint for da, når Vidovic er borte? Vi lykkes ikke, de som begynner, så kommer han inn og får mye spilletid. Kan spille seg inn i det hele. Ja, Arendal har i hvert fall skåret de 3 siste målene. Det er litt trøst. Men så spørs det om Gulliksen. I den posisjonen så feiler han ikke. Så var omgangen over. En forrykende omgang av Elverum. 20 mål på 30 minutter borte mot den største utfordreren som da har skåret 11, det er nesten uvirkelige siffre. Ja, det var et Elverumslag som kom ut i 100, som ville revansjere tappet på bortebane, og som rett og slett gikk rett i strupen på Arendal, og som har spilt i trill rundt i denne første omgangen her. Fikk pynta litt på det etter hvert, det er 9 bak, men var vel 11 bak på det meste. I første omgang, det sto altså... Det var altså 11 måls ledelse til... Det var 11 mål foran Elverum. Så får vi se da om de har fått brukt pausen godt, fått lagt en plan på hvordan de skal gjøre dette her i den andre omgangen. Prøver da med Jonsson. Med Sondre Paulsen ute på kanten nå. Ja, det regnes ikke med 3, gikk kanskje ikke opp, men ØIF Arendal skåret de siste målene. Men så starter de da med å foble bort ballen i det første angrepet i andre. Det gjør Maximilian Jonsson. Og det er klart når laget har spilt slik at treneren nesten har rørt. Ja. Så er det klart at da har de gjort arbeidsoppgavene som det heter på idrettsspråket. Godt forberedt inn. Setter fart, får den hjelpen de skal ha. Morten Nergård bak til å begynne med. Og så setter et voldsomt trøkk på Arendal. De får selvtillit. Arendal begynner å tvile. Ja, de spiller en trill rundt igjen. Ja, Bauer tilbake i målet. Gulliksen på skåringslista for 5. gang. Jobber til seg en straffe da, Maximilian Jonsson. Satser tøft da i duellen utover mot Hanisch, og så mener dommerne da at Lindbo bruker feltet. Sondre Paulsen, et sted Arendal ikke har bommet på, er fra 7 meter. Han har satt 3 av 3 derfra Sondre Paulsen. Skal fortsette med Sondre Paulsen, startet jo som playmaker da. Vidovic ute med skade. På høyrekanten igjen nå, se om de fortsetter å bruke Heia Pedersen inne i midten. Mister Fredriksen ballen. Lange. Godt sett av Heia Pedersen til Basker. Pedersen! Hanisch er flink der, og så ruller det ut. Litt feil i den passningen fra Fredriksen ut da. Det er noen sånne opplevelser Arendal trenger. Vinne baller bak, greie omsette det til kontringer, komme litt inn i det. Og på den måten Haslund da sludde kampen mot Halden på hjemmebane når de lå og totalt utspilt etter en omgang. For Tålsomt trøkk fra starta i andre omgangen da. De er avhengig av det. ØIF Arendal også, ikke minst da, så er de avhengig av mannen da. Østerrikske landslagsmålvakten Bauer bak i målet. Ny feil på Fredriksen. Så den kontringen da, litt upresis. Og Lindbo kommer og tar en tango med Paulsen der ute. Skal vi danse. Og så er det da Poklar som snapper den ball. Maximilian Jonsson som hiver den vekk. Vanskelig for Bauer også. Ja, han fikk kjørt seg mot Norge i EM, Bauer, og får kjørt seg mot nordmenn her. God avslutning av Erik Heia Pedersen. Han tok ut mye av sitt potensial, Elverum, i første omgang. ØIF Arendal var milevis unna. Da ble det stygt. Og det meste, Elverum måls ledelse til Nergård. Gikk til pause med 9. Hårfint bedre akkurat nå, men bare hårfint. Ja, forsvarsspill av Arendal. Kan kontre, rekker ikke tilbake. Sondre Paulsen løper inn den. Ja, og fine straffeskåringer. Startet tidlig med et spillemål, og så ble det mye bom og feil. Så er det tilbake igjen der. Ja, da kan bestemme seg for å... Ja, de kjente seg jo ut i første omgang. Marinko Kurtović er en svensk kroat, kalte det jo for Kalle Anka, altså Donald Duck, det vi visste. Jeg ser det blir litt mer fetter Anton. Onten skrue blir det ikke. Det er mer... Ja, men da må sånne skudd tas. Skuddet fra Mjell der. Det må de plukke. Skal de drømme om å komme inn i det? Svarer direkte da Martin Lindell, men de må ha hjelp av noen målvakter. Det er en tung investering da, hente Thomas Bauer midt i sesong. Østerriks landslagsmålvakt hette han vel fra året Pauk i fransk håndball. Ja, han har vært litt rundt i Frankrike i det siste. Massier sånn og litt ulikt fra Bauer. Oi, oi, oi! Den er verre å ta, men... Og men klinker til! Ja, med lav arm, bruker håndleddet til å dra den opp. Her er en kanonskåring det. Rett og slett Bauer glad han kom unna. Så irritert på dommerne. Nergård da med 10 redninger i den første omgangen. Og der kom det en til. Klokker den da fra Maximilian Jonsson. Med spiller i kroppen, ikke greier å få vridd skuddet. Og der kom det en scoring til. Ja, der får han vridd kapp det skuddet da. Han prøvde på den første minutt til lykkes. Den andre da. Signeringen de har brukt penger på ØIF Arendal for å ruste. inn mot sluttspill. Drømmer jo om å spille Champions League da, i denne hallen neste sesong. Flere som vil være med å slåss om det. Ja, tappte sluttspillfinalen for Elverum forrige sesong. Har lyst til å vinne denne sesongen for å komme inn i Champions League. Har jo snudd minus til pluss i budsjettet. Spørsmålet om vil klare å gjøre det her på skåringstavla. Jonsson igjen, der er Nergård. Veldig enkelt, han er god på returen der. Står og følger godt med August Pedersen. Ja, en av mange Arendal-spillere som bommet på det meste i første omgang, men som da begynner å få en brukbar rekke nå. Nå er den tredje. Nå er det 6, nå er 11 på det meste. Det er det som er fascinerende da. Det ene laget får litt mer tru, de andre slapper litt av. Kommer inn i det, de får med litt målvaktspill. Så er det jo en mulighet, men de er milevis unna. Hver eneste gang Elverum-spillerne kommer, flott avslutning, 8 på 8 av André Lindbo. Ja, halvparten fra 7-meteren. Der rykker hun nok, Tine Poklar. Det er på armen da, til Maximilian Jonsson. Så tar de handa etterpå. Sterke forsvarsspiller, men der ble det litt for mye. Det var sloveneren. Kommer inn der da, og så legger han ut den armen der, og så er han borti den når han kommer. Men det skal jo også noe til da, når du... Det blir jo aldri helt perfekt, men du spiller opp mot det perfekte, som Elverum gjør i den første omgangen. Har en ledelse på 11. Like før pause, går til pause med 9. Og så er det da å komme ut og gjenskape det. Det er ikke i nærheten nå. Det er Jonsson og Arendal som driver showet. Tar ut målvakt, spiller 7 mot 5, og da blir det jo svære luker. Men bruker Maximilian Jonsson. Det er en Agatha Christie-krim på gang her. Så var de 5. Seks mål igjen da. Mulig nå. Greier å stå imot defensivt her. Vinner en ball. Så kommer ned på 5 bak. Fredriksen, god i det duellspillet, blir hengende etter litt der. Smilian Jonsson, Heia Pedersen kommer inn og hjelper til. Er borte en ball. Thomas Bauer. De fleste har dessverre for rødtrykkeren føket forbi. Ai, ai, ai. Ingen vinkel er på spiss for Lindbo denne kveld. Det var nummer 9. Det er klart, da blir det umulig. Hvis ikke du får målvaktsredninger når de går inn fra kiosken. Ja, du er ikke interessert heller. Hentet inn da den østerrikske landslagskeeperen. Ja, har vært sjuk da inn på denne kampen. Det har ikke vært den eneste feberredning. Han har tytlet målvaktsbytte igjen. Og så kommer det en feil. Heia Pedersen som rett og slett hiver bort den. Gulliksen helt alene. Ni fra venstre kant, 6 fra høyre. De to toppskårerne til Elverum. Begge da med over 100 mål i serien for denne kampen. Tre redninger, da 3 av 30. 10%. Hva jeg kan. Ja, nå er du sterk. Ja, mener Elverumsbenken at det er Jonsson som feiler, og at Elverum skulle hatt ballen. For mange skritt, så får ikke dommerne med på det. Ja, godt spilt. Ja, det viser Arendal at de kan betydelig mer i den første omgangen. Det viser vi også, men det er greit å se det. Fasko Pedersen. tøffetak inne på linjen der med Ronneklev. Duell med Fredriksen. Faller over henne. Skaper den av to mot en situasjon breit ut i banen. Godt spilt, ikke minst godt satt av August Pedersen. Kommer skuddet, kommer redningen. Ja, kom inn da, Uroš Tomić. Det er mye vilje. Det er lite kvalitet. Skuddet da, snauer meteren på utsida. Løper først Lindbo over ende. Maximilian Jonsson. Ja, en vandringsmann det også. Kom vel fra Island nå sist. Vært i Katar og Tyskland og Frankrike. Kom fra Grotta der... Der Elverum hentet sin strekspiller Jonsson. Der var også da svenske Jonsson. Herlig spiller Elverum. Flyr inn av den Kevin Gulliksen. Det er en landslagsspiller til en annen. Nå vil Maximilian Jonsson løpe ut for å bytte. Han har jo igjen for spensttreningen sin da, Kevin Gulliksen. Det ligger et lite eksempel på det på våre Facebook-sider. TV2 Håndball. Der, og den er vakker. Ja, begge to får plass i Christian Berges neste landslagstropp da. Leser Nergård glimrende. Skuddet fra Lindell. Nergård er på den også. Skurret til Heia Pedersen. Ja, du kan ofte lese kampen ut av målvaktskampen. Ja, Nergård har vært suveren. 15 redninger har jeg på Nergård nå. Tilsammen da så har Uroš Tomić og Thomas Bauer kommet opp. Nå vi er snille med 4. Fordelt da på 3 på Tomić og 1 på Thomas Bauer. Nå holder den da Fredriksen Elverum. Nærmer oss halvspilt andre omgang. Fortsatt 8 måls ledelse til Elverum. Når nummer 1 og 2 i serien og før denne runden møter, så skal det være en toppkamp. Men fortsatt har det vært... Elverum som har vært nær toppnivået. Vi ser om Tomić kan være med å hjelpe til på tampen. Ekman som får dyttet den videre. Sikker ute fra kanten her nå, Pedersen. Fjerde i den andre omgangen. Ja, 5. totalt. Det er jo en rekruttlandslagsspiller da. 23-åringen. Det er vel fortsatt Hykkerud som er største håndballspilleren fra Notodden. Kommer litt bak der nå, Basker Pedersen. Ikke det er et tilfelle det. Oi, så. Ja, Ekman er heit nå. Oppe med fingeren. Borte til Poklar og sier jeg er på armen din. Legger Poklar ordentlig i bakken. Flytter seg aldri. Og det der er ingenting. Kenny Ekman. Tøff takling i hvert fall. Ja, jeg tror nok at de Elverum mener at det er en 2 minutter, men det får de ikke. Løftes armen. Buru tar den. Vrir det skuddet tilbake. Herlig variant. Det er første da til Jonas Buru. Jan Kolstad. Ja, godt spill mellom de to kantene. Paulsen og Basker Pedersen. Nå 6-målskårer. Toppskårer også i Arendal. Slipper den ballen først. Fin satsing av Sondre Paulsen. Dytter den tilbake da. Her er altså det eneste laget da, som har slått Elverum i serien. Mens Elverum kjempet om gullet. Bækkelaget gjorde jo i kampen etter at de vant gullet i sofaen. Strålende prestasjon det også. Men de møttes da i Elverum i november. Rein kamp, og den vant ØIF Arendal 31-30. Han har ikke vært i nærheten av å gjenskape det er så langt. Han får noen målvaktsredninger nå. Oi, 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 en dobbelen også etter Fredriksen-Born. Brenner først Fredriksen, plukker opp returen og brenner den også. Så Heia Pedersen i stedet for å ta skuddet. River den ballen ut over sidelinja, spiller den halvmeteren bak Sondre Paulsen. Redningen først der da, så stikker alle gårde på kontring. Så plukker han opp den, får katt seg god vinkel, men Tomić da. Ja, Lindell sjekker ikke dødvinkeren godt nok heller. Lar Fredriksen plukke opp den. Det er med en gang som Arendal begynner å få et par skåringer komme litt oppunder, så fyker den ball utover sidelinja også. Er det fordel Elverum i. Ja, Tomić har godt tak på Fredriksen akkurat nå. Ja, 3 tekniske feil og 4 skuddmiss på rad nå av playmaker Fredriksen. Ja, i likhet med Gulliksen da. Det er strålende jobb som nysignert spiller denne sesongen. Belønnes med en landslagsplass. Gikk så raskt her at Sondre Paulsen faktisk løp fra ballen. Gjør det. Så er Krag Ørsted også da flink når innspillsforsøket kommer inn da mot Jesper Munch. Buru tar seg av Lindell. Svenska som avslutter første omgang bra. Det har vært det samme nå i andre. Nå kan det komme her. Ai, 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 ai. Det kommer jo der. En ordentlig luring. Viser fram skuddarmen sin da. Martin Lindell legger den armen ned, kommer lydhurtig rundt, ser ikke utgangen på det skuddet. Ja, vi holder håpet å se det litt mer i kamp ØIF Arendal. Det kan jo komme da i et sluttspill. Hun nevnte i første gang, det kan jo være en fin kamp for han å få masse tillit, få muligheten til å bomme, ikke føle det presset at han må lage mål, for så blir det revet av banen og Vidovic er med. Ja, kommer litt skadet inn i det hele og får vi se, nå får de tid. De får et potensial. Heia Pedersen duell med Fredriksen her da. Gode venner etterpå. Her er timeout til Elverum som vi også da skal se i kamp når de får gullet neste onsdag. Bra, lugn og fin bare. What they are playing on, that they are running on everything and just running up and shooting. So we need to be very clever when we run home and we need to be focused there. We need to be better when they are searching for the passes for August. Otherwise it's okay. On the first one, and now I want you to shoot if you have a good situation to shoot, Buru. The first one we play kort Vardar, but be careful if they go for Brøyt, Kevin, okay? Kort var där. After that, we play Arendal with luft. Okay? Hey, kom. Hey, what do? Be careful if they go for Brøyt. Gikk på engelsk og norsk. Ja. EM-kvalik da for håndballkvinnene, søndag 25. mars. Norge, 2 kamper mot Kroatia. Nergård skal ikke være med når gutta møter Island i åpningskampen i Golden League på Sotra torsdag 5. april. Men vi har mange andre bra. Og så er det dette samarbeidet da, hvor vi også da får besøk av Frankrike og Danmark. Det er kvalitet over hele linja. Som en kilo kom Håkon? 2 kilo. Jeg har prøvd. Det er godt forsøk av Buru også. Ja, fikk beskjed om å skyte Buru. Skjøt. Det blir mål. Heia Pedersen. Ekeren har fått en av de vanskeligste mulighetene han har hatt i kampen. Lindbo prøver å sette fart. Løper rett i Ekman. Fredriksen. Buru treffer stolpen. Børesen er vasses på den, mener dommerne. Godt for den avgjørelsen da. Børesen viser tommeren opp til dommeren. Da er det 30 mål på hjemmebane, også Elverum. Etter 60 minutter mot Arendal. Og da er det Arendal 31. Flyver igjen. Ai, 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 lekkert. Det er den andre fra Gulliksen. Nå 8-målskårer. Har roet seg litt hos Lindbo på motsatt kant. Rett og slett ikke fått ballen så mye og så mange avslutningsmuligheter av André Lindbo. 7 i første. 2 i den andre. Men det er 9 på 9. Det lar seg høre det. Jonsson til bak igjen. Ja, Sondre Paulsen finter ut alle bort fra Nergård. Og der kommer han med sin andre, Magnus Fredriksen. En lydrask Elverum-kontring. Så går det fort andre veien også. Svarer med en gang da. Han er heit nå, August Pedersen. Ja, altså en god kantspiller da. Vi har Lindbo på 9, Gulliksen på 8, og så følger Basker Pedersen opp med 7. Men det holder ikke for Marinko Kurtović og ØIF Arendal. Selv om de har kappet litt inn på det voldsomme forsprang Elverum hadde etter første omgang. På det meste var det altså 11. Ligger og Krusa da, hadde muligheten i en overtalsperiode, kanskje kapper ned på 5. Men greide aldri det. Ekman står i duellen der. Poklar får en smell i foten. Ankeren tråkker litt grann over. Nå blir det kamp om sølv da, den siste serierunden. I øyeblikket så er det Drammen som har sølvplassen. Betyr jo litt inn i sluttspillet her da. Skal jo velge motstandere, og man skal spille best av 3, og kan jo få fordelen av en eventuell tredje kamp på hjemmebane. Han flytt høyt i denne kampen. Det er vanvittig skuddfinte av Poklar når han går i været der. Ja, og hva hadde han igjen for det? Spretter ned og får straffe i hvert fall. Et møte med Ekman. Se den der hvor han, altså alle tror. Her er Lindell også da, sammen med Ekman som kommer inn. Klemmer Poklar ned der. Ja, sterk finte. Og det ble en straffe ut av det. Lindbo da, han satt 4 av 4. 9 av 9. Med minst mulig margin. Så kom også den 5. fra 7-meteren i mål. 10 på 10 totalt. Kampens toppskårer, tett fullt av Gulliksen og Arendal Fasko Pedersen. angrepsfeil av Lindell. Tøft defensiv jobb der da. Unge Didrik Linderud som har kommet inn. Steller seg rett og slett i veien for Lindell når han kommer løpende. Det har ikke vært kjempelett å få spilletid for Elverums nummer 2 med Gulliksen denne sesongen. Men det er 10 nå da. Hanisch, Buru, Ekere i bekrekka. Da er det Jonsson inne på linja. Og Mogen ute på venstrekanten får prøve seg. Og Hanisch har vært i en god periode. Ja, god i starten av kampen, svenske Hanisch. Det har jo noen kamper før det også. Det var en lengre god periode. Der timeout har med drøye 5 minutter igjen av kampen og 9 måls ledelse til Elverum. Så vil jeg se en Moskva så at vi får alene med 55 og islendingen som kommer inn nå. Er du med? Hvem skal være alene? Vi skal ha 55 alene. Moskva vanlig. Moskva vanlig. Och så isolerar vi 55 och så satsar då hela butiken där, är du med? Och så lägger vi 5-1 kompakt, släpp kanterna nu. Vi tar den här kanten August, var är du? Pass lite, men den andra kanten vill jag se om han är god nog. Okej, kom igen. Stolthet, Gudrun, stolthet. Kom igen, den andra kanten. 1, 2, 3. Marinko Kurtović tar med litt taktikk inn i sluttminuttene. Nå kommer unge Emil Keri Imsgård inn i mål for Elverum også. 98 landslagsspiller, akkurat blitt 20. Han satt inn på da mange av spillerne som har sett mer håndball enn de har spilt denne sesongen. Det er herlig da å få prøve seg på en vanskelig bortebane, som har vært overraskende lett akkurat i kveld. Se hvordan de greier da. Som de etterlyste, gjerne isolere. Han kommer i hvert fall opp i midten her. Sitter i det hjørnet da, Imsgård fortsetter der hvor Nergård slapp. En lur underarm det fra Håkon Ekere. Da er det 10 mål igjen. Nærmer oss da det som var på det verste i første omgang igjen. Og Lindell som da hadde en god periode. Feilet til sted, bommet nå. Gjorde om i timeouten da. Det står 5-1-formasjonen sin igjen. Skulle stå mer tett og kompakt bak. Ville utfordre da de unge kantene til Elverum da. Didrik Linderud på den ene siden. Rolig supporterne til ØIF Arendal nå, ikke minst da Mogen på motsatt. Se om han er god nok, sa Kurtović. Ja, han var god nok der. Andre eliteskåringen da for Stian Fjæra Mogen, 19-åringen. Morsomt det da. Steven Torsteinsson da har jo vært alternativet til Lindbo i mange kamper. En annen ung gutt. Ikke med nå. Lindell. Via forsvaret så får han hånda opp på den også. Stor av vekst. Godt fornøyd også da. Emil Imsgård. Ja, deilig å komme inn og plukke et par av de der. Man ser på Morten Nergård da, som har spilt nok en god kamp. Ja, Smiland skulle gått i bane rundt Tromøya, faktisk. Han har gått fornøyd. Ja, det har gjort en glimrende håndballkamp første omgangen. Det var fantastisk fra Elverums side. Det var klasseforskjell mellom lagene, og så har de bare brukt andre omgangen til å kruse. Var nede på, var kanskje 5 eller 6 på det minste. Nå er det oppe i 11 igjen. Det har vært klasseforskjell mellom det som da før denne kampen var 1 og 2 på tabellen. Nå er det Drammen, som er bak Elverum da, som nummer 2. Ja, og kan ta sølvet da, hvis de vinner mot Bækkelaget. Han spiller ingen rolle hva Arendal gjør borte mot Kolstad. Bogen igjen, litt vanskeligere posisjon der. Heia Pedersen lader, og så treffer han. Men da går de altså fra -11 til -10 hjemme mot Elverum. I en kamp uten da sin gode playmaker Josip Vidovic. Og der de håpet at de skulle ta skalpet til Elverum en gang til. Men de var altså aldri i nærheten av denne kampen. De er nok interessert i Elverum sette skapet på plass. Det har de gjort så til de grader også. Revansjerer tapet på hjemmebane. Seieren som til ØIF Arendal den gangen på Elverum. Alle mente det var det som på en måte kunne gjøre serien litt grann jevn og litt grann spennende. Det var Arendal som lå nærmest, så taper de da hjemme for Bodø. De taper borte for Nøtterøy, gir bort 4 poeng. Oi, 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 oi. Buru og hans lagkamerater som klarer sitt 37. mål. Ja, tilbake da i en 11-målsledelse, der de var på det meste da de herjet i første omgang. Her har virkelig vist seg som mesterlag Elverum i denne kampen mot lag som lå på andreplass, og som nå må ta til takke med tredjeplassen. Men det kommer til sluttspillfinale i fjor også, med utgangspunkt som nummer 4. ØIF Arendal tapte for Elverum da. Det kan jo bli møter igjen mellom disse to. Heia Pedersen treffer med 3 på rad på tampen. Anders inn til Jonsson. Han prøver da gjerne å ha denne avslutningen. Går ikke noe. Her renner det hele ut. Ja, i en kolossal maktdemonstrasjon av Elverum.